Ja, lat oss sjå. Ja. Søvugongd FKJ. Hver vi? Her. Ja. 1941 til 45 lærte jeg engst til fullnar i skole og spille, da vi bo i Hetlandet. Vær rent faktisk nummer 2 i en stavekapping i flottsjonen i 1942, etter at jeg var bo her i 2 år. Tui at jeg suttje år som myndir. Jeg skriver et år, det ser ikke ut som det øyre suttja, du jeg stava det, jeg suttje det som en mynd i høtten, jeg har fotografisk minne. Tenk det livet, hvis du ikke tåler det, så er det et tutt problem. Det har vi altså. Fra gode. Takk og lov. 1993 til 2003 bo i 2 skøy i Íslandi, tilsammans 6 år. Lærte jeg tåsa og skrive islenskt, lærte av vinnemunnen Þorgils Hlini Þorbergs sine, som begge er prestlærdur og folkeskolalærdur. Folkeskolalærarlærdur. Ja. 1993 da bo i Uyren Gordon Wallace tjåkon og sjømannsomn i Runavik, flere ferier, 2-3 ferier. Han kom et halvt år i sen, flere skøy, men jeg minnes særlig i 93, da leser han ur sinne KJV-firmer av Runavik sjømannsomn, og Guds ande sannførde meg ta at hon var tan ratta Biblian. Jeg kjente det, Guds ande fylte rommet, egene kjønnen ble rei, og han bare les ur salmonen, og vi tatt denne bønarstund. Og jeg omgant oppleva slukt. Så i 1925, bant Arne Eva liv ved skolan. Da kom 2 profeter til Íslands. Da kom også i året 4, men dette var 17 før da kom. Og den eldre han et Tom, jeg fikk omgående vite hva han et navn, men han profeterer 4 meg, kvalitet 4 til å være sted. Han kommer til meg nere i lobby, og sier at jeg kommer til å tøye Bibelene. Han sier han er bygd for meg kvalitet 4, og god vurste ser at jeg kommer til å tøye Bibelene. Jeg skriver det fra meg som falskt, til hvordan kan jeg gjøre det? Jeg dog ikke grikst og hebraisk. Men så knapt i 2005 fikk jeg en Cambridge King James version i gave fra en brauer i dyskopen. Tilfeldigvis. Han gav meg henne bare. Og jeg begynte å lese i henne. Og så i 2006 begynte jeg god å kalla meg at tog King James-biblene, særlig av bøkene til Gail Ripplinger, New Age Bible Versions, og In Awe of Thy Word. Her hun skriver bibelversjoner og prekva til King James-bibelen er så nekt han rattast. Hun er helt en annen bøk. Hun er Guds bøk, og tar nødjo yngre enn Asjant og Øynefors er hun ikke. Og så i 2008 vil jeg knapt bli bøyen av Rastevne i Danmark, til Tony Møllerskov og Dr. Nico Verhoef, bibelversjoner og troboan, og til å være marsmanna. Sånt i marsmanna. At du kom til førja, 8. mars, byrje jeg tøye øyne søy det egen, et eller annet kapittel. Og Dr. Nico Verhoef, han kommer til førja og i 5 dager av stimbra med i maimåned. Samme året. Og så i ferie drømmer med en angel av kameren i sommerfrøye i Danmark. Vi drømmer en angel inn i kameren her som svev.
Han sier harsht og runkande vi mynduløyga. Thou shalt translate the King James Bible and your reward will be great. Han var høvur, høtt i hagri enn menneska, herabrøyer, svart, krullut hår. Jeg så ikke anlidet til at det var akkurat som et ljøs som skøyn høttet. Jeg så bare utlinjene. 2009 i livet av tøya Nudja testamentet, hint satta juni. Så jeg minnest öll dato i høttene, det har vi alltid gjort. Hvis noe hender i min liv, så kan jeg minnast, jeg kan si det akkurat når det hender. Alt liv i jøkkene faktisk. Det har vi alltid kunnet. Det er ikke til livet, men det er det. 2012 møtes det vi pastor Charles Nicholson fra North Carolina i Danmark, Tjottonne Møllerskov. Han jottar er savna inn pening og samskipa prenting i USA. 2012 årsene, Nudja testamentet vil prenta i Tennessee av Dennis Waldrop. Ja. 2012, Herren tilskilar Oddur Berg er rattlesa, som han gjer nesten 12 årene. 2012, fai 29.000 Nudja testamenter i oktober, 2 til hvert husarhalt i Færjun. Og Østen 2012, den 12. mars i livet av tøya gamla testamentet, og minnest brottlige profetier til Tom, som jeg faktisk har glemt, men ta minnest det, ta livet av tøya alla bøyblene, og ta gjør meg mykje med at halde affram. 2014, og januar livet av bøyde ut. 2012 til 16 daglig rattlesing, attur og attur og attur i jøkken teksten. 2016 fer FKJ 8 til brentingar til Bering Precious Seed og i Milford, Ohio. Og i februar 2016 får jeg 9.600 øyntøk og en bindjo, 26. februar. 2019 kommer Adam, sonur Charles, a hjelpa til vi endaspurten av utbydingene, som liu 29. mars. 2019 til 24 intensivt endurskående arbeid til ære utgave. 2023, 11. desember, jotta Royal Youngblood er prenta 1000 bøyblier. Og 2023, samme dag, koma 319.000 av konto, arvor etter konemøyna Lisjo. Samme dag som Royal Youngblood jotta at vilja prenta, kommer en opphad av 319.000 av konto. Takk og lov. 2024 for FKJ, eller vil FKJ sendt til prentingar først i april. Og FKJ2 så sett til å komme til Førja i juli. Her Brother Dennis Waldrop. Her han prentar første prenting av Førska King James Nudja testamentet nun, og i en tjallara i Tennessee. Jeg mener det var tjallaren ute i husen han bor i, eller tjallaren i en lutlar kyrkju, jeg fikk omgang til å vite ordentlig. Men han døg i stort 17, 2 år, 3 år 17, så døg han. Og han prenta i det første pura ensamadler, første 2-3 øyntøysene, og så han prenta av omkring ærer møyra. Her myndir fra rastavnen i Kolding, og i mars måned 2008, Tony Møllerskov til Vinstro, og av myndene overast til Vinstro, og Dr. Nico Verhøf til Høgro, som en bibelskolelærer i Sveis. Og her vi så ute i gøtene og vittna, vi bannaren og synsja og skiftes om å pratika, og i Kolding og rundt om her. Og her vi så inne i klassan til undervisning og i trudja deir. Her sitter jeg så her. Her sitter Susan, kona til Tony.
hon er amerikansk og bor til honom i Danmark. Ja. Her er brother pastor Charles Nicholson. Han vidja i 2015 og i april måned. Og han hjelpte meg å bøyde ut av Kampstelle og Sindre Fuglafyrre. Og her er vi til Kanna Gøymslehuset. Havnar skrivstovan i Saldafyrre. Det suttja her til pakka ut mot vindan her, og alt rommet var pakka av Nya Testamenton, som var kommet, som han er kipa fire prenting av i USA. Her er en dag til arbeids, heima, åren og etter vanligen arbeidsdag. Alla tøyne har vi arbeid, fotlande til arbeids, men einar 5-6 timer i Bibelene dagen og i 16 år, og kvantan einasta frudag og halvdagar og alt det heila. Det er altså fakta. Ikke en krone løn for det. Hva er det vi driver med? Kalle. Kalle kvært? Ja, kalle. Det som jeg begynner å fortelle at du kan svare etter her. Ta jeg begynner å bøyde ut, ja, ta var her noen badene i Ronavåk som spurte hvordan øyde badene til så med vi en badnavåkne. Jeg svarer bare badene ut før skal King James, og ta øyde det. Jeg får rundt heltene av førjumvisen her. Men jeg fikk hjelp, altså, til det var anker bøyde ut, det som det i Høyvøk og Havn, og Adam hjelpte så østen til. Men dette var det. Dette var simpelthen løyve i hvert vikeskifte fra 16 til 19, 2 år her.